Hallo, hallo folkens, det er Tiggisager, og velkommen til en ny episode av Just Cause 3. Vi fortsetter nå med å ødelegge og drepe hele bakka. Vi skal ta over dette området. Vi skal ødelegge det. Ingenting her skal fungere lenger etter at jeg har vært her. Så da må man jo jobbe litt for det også. Så nå tar vi og gjør sånn, og så trekker vi det skapritten her ut, og så bare skyter vi hele dritten til helvete. Så ser vi Substations Controls, da var den ødelagt. Da tar vi de der kjapt. Er det noen greier der borte også jeg burde ta med av, eller? Alla, man. Altså, jeg har en følelse på at denne her skal ødelegges også. Ganske sikker på den. Vi kan prøve å ta tak i en sånn, og så drar vi den ut i sjø. Sånn. Se om det funker. Sånn, der var våpen dem sørlagt også. Haha. Jeg ødela våpen dem. Men ok. Vi får se, vi får ta oss og... For nå må jeg komme opp på andre siden her, og så skal jeg fortsette innover her, sånn. Så vi må hoppe og... Vi må skyte og hoppe litt. Sånn, og der! Og det kan gå akkurat, faktisk. Han fikk vondt. Han brant opp, rett og slett. Explosives. Helt ærlig så tror jeg ikke at det er noe som kan gå i stykker på den måten, altså. Dessverre. Men vi kan prøve. Jeg vil ha den ut i sjøen. Fordi da går den i stykker uansett. Det er helt sikkert det. Sånn. Sånn. Ut i vannet mer. Hvorfor er det en så jævla seig å ha med å gjøre nå? Faen, altså. Jeg vet ikke, jeg har det. Oi, helvete. Hvor kom det fra? Åja, det er båten. Greit, greit, greit. Da må vi bare avblåse den der skyteren litt, eller annet. Ikke bruke tid på det, for nå er det en bål som driver å skyte med. Altså, vi har vel... Har vi med rocket? Nei, det har vi ikke. Selvfølgelig har vi ikke det. Oh my god! Ok, den der... Det der var ikke så enkel. Skal vi se. Jeg må... Dette må jo gå kjapt, som faen. For den båten der, den er aggressiv. Så jeg tror jeg bare skal bytte over til det her med en gang. Kom an, kom an, kom an. Der ja. Og så boom! Haha, nei, det gikk ikke faktisk, det gikk faktisk ikke. Men jeg gir meg ikke. Se, bare hopp ned, ikke dø. Greide jeg det, senka jeg den. Oh yes! Haha, den går under. Den gikk ned, ass. Sånn. Gutt hadde jeg trukket meg nesten, men... De holdt ikke i mål, ass.
Så nå må dere gjøre dere klar for et helvete. Så dere har ikke en sjans i helvete, skal jeg si det. Det er ikke en bedre sjans du heller. Se hvor mye sjans du hadde nå. Bare hoppe rett på året, og så er det ferdig. Sånn. Da var de gutta borte. Nei, det var det ikke. Det var vist litt flere. Sånn, så hopper vi ut herfra. Trenger ikke å være her noe mer. Har vi noe mer her som vi trenger å bry oss om? Vi har i hvert fall en gal her, som gjerne vil ned. Kom opp igjen da. Du får tidene summetur. Ja, det... Jeg tror han... han drukna. Har falt nok litt langt, tror jeg. Sånn. Aha! Boom! Der var det grønnat. Så hvor er de skyter på fra nå da? Skyter de derfra? Ok, er det noen flere? Noen flere som vil leke litt? Ingen flere, ok? Greit. Da... skiter vi litt her. Nei, det gjør vi ikke. Var det ikke noen flikspesiver, altså? Ok. Du er så fucked! Ut til sjøen med deg, hvis det var der du har noe. Nei, du har noe der. Sånn, bare... bare bli kvitt dem. Sånn. Rett opp og hopp. Og over. Der ja. Så. Den går vel. Å ja da. Men den kunne jeg brukt på hånd da, faktisk. Det var jo litt teit. Herli. Boom. Greit. Vi tar og sprenger dette her også, så er det gjort. Sprenger ting på det spillet her, det... Altså, jeg merker at på det spillet her, så er det sånn at når du først sprenger noe, så blir det sånn en kjempeeksplosjon ut av det. Til slutt, det er dritmorsomt. Sånn. Og så her, ja. Sånn, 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 og der. Så skal vi få åpne døra på disse to. Puff! Puff! Og da regner man at de her kommer til å gå lufta veldig, veldig, veldig snart. Der ja! Kaboom! Transformer. Vi må ødelegge den der også. Sånn, og så var den ødelagt. Easy. Så har vi sånne vanntårn der borte også, som vi må også bli kvitt. Da har vi sånne jævla usikstårn, tror jeg. Eller alle av den typen. Her er det... Boom! Takk for at du ga meg en inngang. Måten de dør på synes jeg er kult. Det liker jeg. Fordi det er liksom, de følger liksom kula. Hvis dere skjønner hva jeg mener. Så sånn og sånn. Og så er det bare... Åja, faen. Det var jo ikke helt meningen da. Sånn, sånn.
Sånn, sånn. Dra! Ikke dra, nei. Greit. Greit. Vi gjør sånn, vi. Jeg gjør et lite forsøk til her. Da kan jeg si på det der faktisk ikke går. Jeg må bare ha det helt bekreftet. Ja, den er litt sterk. Ok. Han tok livet av sine egne, det er bra. Ellers så gjorde han noe med til hva faen. Det er løsene skjedde nå. Men ok, greit. Da må vi tyde til litt eksplosiver. Fordi det her må jo sprenges. Jeg gidder ikke å gjøre på samme metode som i stad, for det blir for enkelt, synes jeg. Så vi gjør rett og slett sånn. Da ser du hvem er på tre. Heiser oss opp dit. Hopp! Og så er det egentlig bare å si kaboom! Haha! Og så kommer det jævla mye vann. Jeg liker at det vannet forsvinner sånn helt plutselig. Det er litt merkelig. Men uansett, vi må fortsette. Da tror jeg jeg fant noen eksplosiver også, gitt. Der var du også, ja. Hallo. Ok, har jeg noen rocketer? Det har jeg fremdeles ikke. Greit. Da må jeg rett og slett... Da gjør vi sånn, og så gjør vi sånn. Plasser bombe med en gang. Og så er det rett tilbake igjen. Og kaboom! Er det... Så blir vi kuttet med dere. Jeg har liksom ikke så veldig mye overs for dem. Vi firer den her. En liten smellbombong fra Tjell har vi ikke tatt skade. Ja, men så treff da. Der, han traff. Sånn. Og så ødelegger vi de. Og så over dit. Her har vi noen karer her også. Så gjør vi sånn, og vi gjør... Der, stå akkurat der. Boom! Ja, det hjalp jævlig lite. Sånn, der, og så... La vi den gå. Der ja, så nå blir han kremert. I hvert fall jævla snart. For den der er det jævlig, nettopp den er jævla mye gass i, så da... Nå var det en kremer sånn der. Hvordan ligger vi igjen? Altså, vi har tatt ganske mange her, men vi har fremdeles ganske mye igjen fremdeles. Vi har i hvert fall ryddet hele jævla gata her, sånn. Men vi må fremdeles... Vi har fremdeles noe der, da. Det tenkte jeg ikke på. De har jeg oversett. Så da kan vi jo ta turen dit, så får vi ryddet andre siden. En gang for alle. Det var ikke en sjans. Sånn. Så er det egentlig bare å fly opp her. Og der, sånn. Så får vi fucke opp denne her også litt. Da var den ferdig. Så har vi fremdeles et eller annet her vi må ødelegge. Hva er det vi må ødelegge nå da? Hva mer er det her som jeg ikke har tatt enda? Er det noe jeg ikke har... Er det noe jeg ikke ser noe med? Ja,
ikke tårnet der, da? Det kan det ikke være. Det er ikke det. Nei. Oh my god. Fikk jeg om mot denne her nå? Ja, det gjorde jeg. Det er bra. For det trengs. Ja, ja. Whatever. I. Og der. Men jeg er litt usikker på noe jeg skal ødelegge. Hva er det jeg mangler her, sånn? Hva ser jeg? Da ser jeg, vi må gå den veien, ok. Å, jeg tror faktisk jeg ødela det. Ja, der ja! Sånn, disse her kan vi egentlig bare koble sammen. Så lever ikke de mer. Haha! Kaboom! Kaboom! Incoming in my way? Jeg ser ingenting. Derfor er det gutter her, men de tar jeg jo med en gang. Så, sånn. Dette var et jævlig stort område å måtte ødelegge. Skal vi se, bridge controls. Skal vi se. Ja, nå har vi dette her. Skal vi se, place waypoint. Jeg gidder ikke å gå hele jævla verden rundt for å komme meg dit. Det kan dere bare drite. Her gjør vi det i ekte Just Cause style. Fikk du vondt? Dakar! Se, da har jeg hektet den sammen til den. Det gjør vi ikke, vi har hektet den. Hæ? Hva er det jeg driver med? Sånn, og sånn. Så går den til helvete også. Nå! Skal jeg faen meg gjøre det? Nei! Så bomme! Faen! Ok, død. Helvete, hadde jeg den muligheten. Han er mulig til å sende han på en skikkelig romtur. Ok, den velv. Bare la det ødelegge nå. Puff! Så har vi noen sånne sendere der borte som skal ødelegges. Det er også for øvrig. What my status? Følger du ikke med, eller? Vet du hva? Vi releaser den der. Vi tar den. Så tar vi den på der. Og så drar vi. Her er det å dra. Haha! Sånn. Nå går det til helvete også. Puff. Da var de ferdige. Det var også jævlig gøy. Også der. Sånn, ja. Åh, dette spillet. Jeg elsker det rusk også. Det er så gøy. Ok, jeg tror den er ødelagt. Det stemmer det. Da må vi, da har vi både noen porter igjen. Og jeg har tatt et jævlig svært område, altså. Det må jeg si. Men vi skal på den andre siden, og så må vi ta oss av dette her. Så da får vi bare gjøre det. Hvem er det som sitter på den nå? Åh, ja det. Han fløy. Det var så jævlig. Men ok, greit. Vi skal på andre siden. Det er den siden, faktisk. Jeg skjønner ordet for det er jo masse greier her jeg må få ødelagt.
Han ble slaktet. Skal vi se. Så må vi... Sånn. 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 Og sånn. Har de å dra. Nå er det ene som kommer til å bli sendt rett der vi gjør meg til helvete. Det skulle jeg vel klare å få til. Oh my god. Jesus! Jeg tror ikke det var noen god idé. Ah, pappa, pappa, pappa. Kom da opp, kom da opp. Du skal ikke sove. Du må krige. Jeg hater de det folket her, ass. Ja, vi må komme oss over der igjen. Ser jeg nå. For den her må jo ødelegges også. Da har vi tak. Sånn, gjerne to kloer, for det er en jævlig svær maskin det der. Og så trekker vi. Kaboom! Jeg sa kaboom! Sånn, ja! Sånn, da var den ferdig. Hvilke gasstanker og sånn drit vi har her da, det blir jo aldri ferdig. Der kommer backupen. Jeg skal over hit, og så skal jeg sprenge de tanker. Hva faen er det jeg driver med her da? Sånn, der. Og så... Nå må vi opp her, hopp, fest, fest, og boom. Pang, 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 pang. Kaboom! Sånn, hvordan er du? Tror jeg. Håper jeg. Og så gjør vi sånn, activate gate. Så jakter vi den, sånn at vi kan komme oss fint over. Og sånn at jeg kan få litt hjelp fra mine venner. Jeg tror det er noen som døde, ikke? Så da... ok, har vi noe mer nå? Ja, det har vi. Jeg har en sånn der boks, et eller annet greier. Hvor er den boksen? Den er der. Den skal ødelegges og destrueres. Sånn! Finally! Close to the 29, this result is now unlocked, and a prize in a rebel drop list. Det er så flott da. Så det er seaport, scramble, ja, scramble, er ikke det det står da? New challenge unlocked, ok, det er flott. Og så boat frenzy one, new challenge unlocked, ja, det er så bra. 1 av 6 sentiments liberated, bla bla bla. Greit. Yay! Sånn, da var den krigen over. Og det var også episoden. Så folkens, da fikk vi endelig tatt over dette området her. Det tok sin tid, men vi greide det til slutt.
Tusen takk for at dere så på. Ikke glem å trykke på like. Ikke glem å abonner hvis du er ny på kanalen. Ikke glem å følge meg på Facebook. Link til Facebooken min ligger... Link til Facebooken min, det ligger på beskrivelsen av videoen. Ikke glem giveawayen som jeg har for tiden, som avsluttes til nyttår. Mer informasjon om det finner dere på mine to siste giveaway-videoer. Så, yes. Takk for dere så på. Ha det bra.